건물이 큰 영향도 없다가 과연 컨트롤 al ser de strong don fan como tu si lo mettero sporting tutti tutti e se andai a se mi scende tutti in interior arrivai midten av hva stato i dag? Hva stato er det i dag? Hva er stato? Det er bursdag til Marius i dag, da. Bursdag til Marius også i dag. Vanvittig til vind. Så du at det datt? Nei. Jo, jeg gjorde det. Jeg datt for første gang. Kom igjen! Gå på! Åh! Det er ikke så god kvi i dag! Ja, ja. Ha en fin tur.